Det er noe som kan. Det er ikke så på hvordan ting er sammen heller. Det er forløpig for kompleksent å gjøre noe greier, men spørsmålet ditt er egentlig veldig løs, så jeg sier det for mye enn min. Forskjellig tempo og til forskjellig alder. Der er det minus prosentendring årlig endring. Som jeg sa, så er jo hjernens totale størrelse egentlig ikke hele hjernen, men bare størrelsen på dette ytre tynne laget. Og de fullte barn, så er det en voldsom vekst av hjernen i kontaktpunktet, og så er det...